Hei og velkommen til denne opplæringen. Jeg er en AI-avatar. I dag skal vi utforske hvordan Ludafarm-kameraer forenkler overvåking på gårder over hele Europa. Enten du er erfaren innen overvåking eller ny i feltet, vil denne opplæringen gi deg verktøyene og kunnskapen du trenger for å hjelpe kundene med å velge riktig kamera for deres forhold. I landbruket er overvåking avgjørende for mange aspekter, fra husdyrhold til sikkerhet. Ludafarm tilbyr skreddersydde kameraer for å overvåke dyr. Under for eksempel kalving, føling og lamming. Overvåke dyr i fjøset, beskytte gården mot uventede besøkende og overvåke viktige ressurser som dieseltanker. Disse kameraene muliggjør overvåking direkte via mobil og gir fleksibilitet uavhengig av brukerens plassering. Ludafarm-kameraer kan tilpasses forskjellige strøm- og internettforbindelser, noe som gjør dem egnet for mange situasjoner på gården. De tilbyr muligheter for fast strøm, oppladbare batterier og ulike typer internettforbindelser. Ludafarm-kameraer designet for å tåle tøffe landbruksmiljøer. De kan monteres både innendørs og utendørs. Gir fleksibilitet til å overvåke alt fra låven til gården. Deres robuste design sikrer pålitelighet og effektivitet under alle værforhold. En avgjørende faktor for å dra full nytte av Ludafarm-kameraene er deres evne til å koble til internett. En stabil internettforbindelse er nødvendig for at kameraene skal fungere optimalt. Denne oversikten gir en visuell representasjon av en gård og viser hvor ulike typer kameraer fra Ludafarm kan plasseres for optimal overvåking. La oss gå gjennom de ulike områdene og se hvordan Ludafarm-kameraer kan kobles til internett på ulike steder. For områder hvor det allerede er lagt nettverkskabler, kan kameraer koblet til via nettverkskabel være et effektivt alternativ. Her ligger bolighuset, hvor gårdens internettruter er plassert. Disse kameraene tilbyr pålitelig og stabil overvåking med direkte tilkobling til nettverket ditt. Her har vi bolighuset og sentrale bygninger. Her er Wi-Fi-dekningen vanligvis sterk, og det er her Ludafarm Wi-Fi-kameraer er mest effektive. De kan enkelt kobles til hjemmenettverket ditt. I låven og arbeidsbygningene, hvor Wi-Fi-dekningen kan være svakere, spesielt innendørs, er kameraer som ikke krever Wi-Fi et utmerket valg. Ved å bruke en nettverksbro utvider du internettforbindelsen din til disse områdene og sikrer at du ikke går glipp av noe viktig som skjer der. I de mer avsidesliggende paddocks og felt, hvor det hverken er Wi-Fi eller strøm, er det kameraer som bruker 4G-nettverket. Med innebygd batteri og 4G-tilkobling kan disse områdene overvåkes uten strøm eller internettforbindelse. Nå går vi gjennom hvilke typer Ludafarm-kameraer som passer avhengig av hvilken internettforbindelse som er tilgjengelig. Vi begynner med å utforske kablet internettilkobling, en pålitelig løsning for mange landbruksmiljøer. For steder der trådløs dekning er begrenset eller utilstrekkelig, tilbyr Ludafarm robuste alternativer som FarmCam Flex Hub med FarmCam Flex 5 MP-kameraer. Disse systemene er designet for å enkelt kobles direkte til internettkilden og strømforsyningen. Med FarmCam Flex Hub er installasjonen jevn og effektiv, det trengs bare én kabel per kamera, som transporterer både strøm og data. Dette minimerer kompleksiteten og antallet kabler som trengs for installasjon. Dette gjør FarmCam Flex Hub og FarmCam Flex 5 MP til ideelle valg for områder som fjøs eller verksteder, hvor du kanskje allerede har en nettverkskabel i gang. Med denne løsningen kan du sikre stabil og pålitelig overvåking, uavhengig av avstanden fra boligbygget eller Wi-Fi-ruteren. For områder innenfor gården hvor Wi-Fi-dekningen er sterk, som kan identifiseres ved at mobiltelefonen viser minst 3/4 av full styrke på Wi-Fi-symbolet, er det spesifikke steder hvor enkelte kameraer fra Ludafarm er spesielt egnet. En slik modell er FarmCam 360S,
Designet for å enkelt integreres med eksisterende Wi-Fi-nettverk. FarmCam 360S er flott for steder nær Wi-Fi-kilder, for eksempel områder rundt huset der Wi-Fi-signalet vanligvis er sterkest. Eller deler av tunet hvor dekningen fortsatt er god. Disse stedene er ideelle for å overvåke daglige aktiviteter. Sikre dyrevelferd eller beskytte viktige områder. FarmCam 360S tilbyr også den valgfrie skjøtekabelen for en separat antenne, som muliggjør plassering av kameraet på steder med et svakere Wi-Fi-signal ved å forlenge antennen til et sted med bedre dekning. FarmCam 360S er roterbar og kan overvåke et stort område. For å håndtere utfordringer med dårlig eller ingen Wi-Fi-dekning på enkelte steder på gården, tilbyr Ludafarm en effektiv løsning, FarmCam Flex med nettverksbro. Dette systemet er ideelt for områder innenfor 1500 meter fra bygningen der internettruteren er plassert, forutsatt at det er fri sikt. Ved installasjon av FarmCam Flex-systemet kobles antenne til via kabel. Dette skaper en direkte og stabil kobling. FarmCam Flex-kameraene kobles deretter til FarmCam Flex Hub. En viktig fordel med dette systemet er at det kun kreves én kabel mellom hub og hvert kamera, noe som forenkler installasjonen og minimerer kabelføringen. FarmCam Flex Hub kobles til en veggkontakt. Den er bygget for å tåle miljøet i fjøset og er IP44-klassifisert. For å lette optimal plassering kan antennen plasseres på fasaden med mulighet for skjøteledning. En ekstra mulighet er å koble FarmCam Flex Wi-Fi til systemet. Dette er nyttig for å utvide Wi-Fi-dekning til flere kameraer og andre enheter som krever Wi-Fi-tilkobling, og gir enda større fleksibilitet og rekkevidde for overvåking og kommunikasjon på gården. Med FarmCam Flex fra Ludafarm kan man sikre en omfattende og pålitelig overvåking av eiendommen, uavhengig av utfordringene med Wi-Fi-dekning og avstand. FarmCam Flex Wi-Fi er værbestandig og kan monteres både innendørs og utendørs og kobles med kabel til FarmCam Flex Hub. For områder uten internettforbindelse i det hele tatt er FarmCam Mobility S et utmerket alternativ. FarmCam Mobility S har innebygd batteri, som gjør at den også kan brukes på steder uten tilgang til strøm. Dette gir stor fleksibilitet med tanke på plassering og gjør det mulig å overvåke områder som ellers ville vært vanskelig å nå, som avsidesliggende hager, skogområder eller bortgjemte bygninger. I tillegg er FarmCam Mobility S lett å flytte. Dette gjør det til en utmerket løsning for midlertidige overvåkingsbehov eller for situasjoner der kameraet må flyttes for å fokusere på forskjellige områder til forskjellige tider. FarmCam Mobility S gir en pålitelig overvåkingsløsning, selv på de mest utfordrende stedene på gården. Kameraet leveres med et forhåndsinstallert SIM-kort uten bindingstid. Oppsummering: For å velge riktig kamera til riktig sted på gården, bør man først vurdere miljøet og tilgjengeligheten til internett. Wi-Fi-kameraer som FarmCam 360S er ideelle for områder der Wi-Fi-dekningen er sterk. Disse kameraene kan også tilpasses steder med svakere Wi-Fi-signal ved å bruke en skjøtekabel for en separat antenne, slik at kameraet kan plasseres på steder med svakere signal. For steder med dårlig eller ingen Wi-Fi-dekning er FarmCam Flex med sin nettverksbro et utmerket valg, siden den kan utvide rekkevidden til nettverket. I tillegg, for områder hvor det allerede er lagt nettverkskabler, kan kameraer tilkoblet via nettverkskabel være et effektivt alternativ, som tilbyr pålitelig og stabil overvåking med direkte tilkobling til nettverket. For helt avsidesliggende områder uten internettilkobling er FarmCam Mobility S en optimal løsning takket være det innebygde batteriet og muligheten for 4G-tilkobling. Hvert kamera fra Ludafarm har sine unike fordeler og kan tilpasses spesifikke behov. For ytterligere hjelp til å velge det best egnede kameraet, besøk Ludafarms nettside www.luda.farm og bruk kameraguiden.
Det er et utmerket verktøy som guider deg gjennom prosessen med å velge det beste kameraet for hver spesifikke situasjon på gården. Ludafarm takker for at du deltok på denne opplæringen. Informasjonen er ment å lette valget av riktig kamera for ulike steder på gården, med tanke på hver unike situasjon og behov. Ludafarm er dedisert til å tilby produkter av høy kvalitet og nødvendig kunnskap for effektiv bruk. Det planlegges videre opplæring for å utdype forståelsen av kameraenes bruk i landbruket. For mer informasjon og oppdateringer om kommende kurs, besøk vår nettside. Ludafarm ser frem til å fortsette å støtte et tryggere og mer effektivt gårdsmiljø.